Det er reimer som skal på her. Får jeg vel ta den igjen, prøve? Den skal oppi der, den. Ja, sånn er det. Sånn, takk. Ja, men jeg tenkte på, er det olje? Hva sa? Der er en plugg. Det var jo det bensinen. Nei, den da. Det er bly, det. Ja. Her er oil, her er jo oil. Ja, det er olje der. Oil. Hva starter på da? Fill oil. Ja, men jeg må se om det er olje, det er det jeg er redd for. Hallo. Ah, han var varm. Forsiktig sier han ut. Den var full. Den er full, ja, men da er det greit. Den var full. Han går den veien, han til antilippet deg. Spar på oljereserven. Hva er dette? Er det viftreimer jeg kom? Nei, det er ikke det. Vil han ikke nå. Jeg må slippe ut den. Men vi bare holder den oppe, sjå. Fra krigen, denne. Alt var mye bedre under krigen. Det er 60 år gammel, det. Men den her, ja. Som står ned. Ja, du må skru den fast. Se opp, sånn. Opp. Opp. Her, du må skru den fast. Stand opp og skru den fast.